vært heldig. For det ser ut som min kvinne har blitt serieprodusert. Hun smiler mot meg, og jeg kun en mann. Og hun 14 kvinner, men jeg gjør så godt jeg kan. Jeg sier hei Katrine, jeg sier hei Susanne, jeg sier hei Bertine, jeg sier hei Karianne, jeg sier hei Helene, jeg sier hei Barbara. Vi de eneste 14 jeg vil ha. Så jeg våkner opp med sengen full av kvinner, i håret mellom tærne under huden et sted. Jeg sier adjø, Bertine. Vi ses igjen, Karianne. Jeg sier ha det, Helene. Og kom tilbake, Barbara. Vi de eneste 14 jeg vil ha. Hilde, Pia, Mia fra Drammen. Anne, Hanne, Britt og Susanne. Jeg elsker dem. Jeg kan. Jeg sier hei Katrine, jeg sier hei Susanne, jeg sier hei Bertine, jeg sier hei Karianne, jeg sier hei Helene, jeg sier hei Barbara. Vi de eneste 14 jeg vil ha. Døden en lystig følgesvenn som tar oss alle med på samme natt. Og på en rosa god versky samles vi igjen. De smiler mot meg. Jeg kun en mann, og de fjorten engler. Men jeg gjør så godt jeg kan. Jeg gjør så godt jeg kan. Jeg gjør så godt jeg kan. Jeg sier hei Katrine, jeg sier hei Susanne,